Hei, og velkommen til Kvillingmuseet for denne spesielle dagen. I dag er det gratis inngang for alle besøkende. Bak meg her så finner dere garderobe og toalettanlegg. Og videre kan dere gå inn i en fotoutstilling der dere vil se gamle vrakrester fra skip i nærmiljøet. Deretter kommer dere videre inn i et AV-rom, der dere vil få en presentasjon av prosessen bak dette bygget. For en hyggelig opplevelse. Oppgaven går ut på å presentere et museum om gjenstander og skipsvrak fra 1530-tallet. Museet skal helst gå i ett med naturen, slik at man får en mer naturnær følelse. Vi har fått disse arealene som tips for å få en indikasjon for hvor store rommene skal være i museet vårt. Vi har valgt å se på disse størrelsene som veiledning, men ikke låse oss til dem. Vi har prøvd å plassere rommet etter hvor nær de bør stå hverandre. Her prøver vi å finne den rette plasseringen. Og her prøver vi å sette rommet inn i soner for å danne oss et bilde av plasseringen. Dette bildet sier litt om historien til museet og plassens mangel på lys. Etter at vi har fått oppgaven, har vi prøvd å bli inspirert av forskjellige bygninger. Så deretter prøvde vi å lage noen skisser. Bølgen representerer havets makt, mens fjellet er mer solid. Videre ser vi skjema oversikt over hva og hvordan de ulike rommene skal fungere. Ja, dette er Londons transportmuseum. Dette brukte vi til å få ideer over planløsningsoppgaven. Videre. Her ser vi sirkulasjonssonen og romfordelingen til museet vårt. Og her ser dere at et utdrag av skisser om hvordan vi kunne tenke oss at museet skulle se ut estetisk. Ja. Videre ser dere noe av inspirasjonen til museet vårt. Her ser dere også ideen vår om det å gå inn i fjellet og være inne i bølgen. Her ser dere noen ID-skisser om hvordan planløsningen og snitt av museet vårt kunne se ut. Og her har dere et kart over lister og plasseringer av museet. Her er noen ID-skisser om det estetiske. Vi prøvde å gå for en symbolsk løsning, slik at vi får følelsen av bølger som slår opp mot fjell. Poenget var mer å få folk til å se og føle det alvoret naturkreftene kan føre til. På dette bildet ser dere sirkulasjonssonen av museet. Gul er for de besøkende, mens grønn er tilegnet for de ansatte. Her ser dere romløsningene av museet. I dette snitt ser dere bølgen vår og skipene plassert under det. Her er jo museet plassert i terrenget. Dette er et inspirasjonsbygg vi har hentet ideer fra til vårt eget museum. Her ser vi bølgen innenifra, og vi kan også se skuta plassert under kappa her.
Her ser dere en rekonstruksjon av utstillingsskipet Samson, som vi fant opp på egen hånd. Og nå nærmer vi oss slutten på denne presentasjonen, og dette bygget er prosjektert av Marianne, Ilana, Beston og meg. Det har gått mange timer med for å realisere denne visjonen om museet, og vi håper dere har funnet dette her interessant. Og jeg vil ønske dere en god tur videre på museet her. Her kan vi bestille mat og drikke til hyggelige priser. Da må du fortsatt ha en fin dag og nyte resten av Lystalandet. Yeah!